Hey Google, what are you going to do this Friday? I'm going to watch the new episode of Fredag's Tipset. That's the only place where I can learn all the new Microsoft stuff. Hei og velkommen til dagens fredagstips. I dagens tips så skal du få se hvordan vi på AGS bruker Microsoft Planner. På AGS så rullerer vi på å lage blogginnlegg. Da blir det ofte litt mindre på hver enkelt og mye mer praktisk å gjennomføre i en travel hverdag. For at vi skulle holde orden på alt dette her, så trengte vi et enkelt system som gir oss oversikt over hva den enkelte må gjøre for at vi skal holde produksjonen oppe. Så nå skal du få se hvordan vi har satt opp Microsoft Planner for å organisere alt dette her hos oss. Følg med. Her oppe i markedsføringsteamet vårt, i Teams, så har vi laget en fane for Microsoft Planner som vi kaller for blogg og video. Her har vi laget 5 steg fra idé til et blogginnlegg eller video er ferdig publisert. Det er veldig enkelt å lage, så du kan selv lage statuser og steps som passer for deg. Du kan klikke deg inn på Legg til ny samling, gi den et navn og sette den inn i prosessen der den passer, slik som dette. I vår prosess har vi satt inn følgende steg. Blogg og video. Her samler vi alle ideene våre til nye blogginnlegg og video. Og det er enkelt å lage nye ideer. Trykk på pluss. Skriv inn navnet på ideen du har, angi en dato dersom du vet når du må ha den ferdig, og at det er du som er ansvarlig. Det er masse du kan gjøre med et kort. Du kan legge til fargekoder, du kan legge til mer informasjon, for eksempel om hva videoen skal handle om, eller underoppgaver, slik som dette. Når jeg har filmet ferdig en video, så flytter jeg bare hele kortet ved å dra det over til neste step, som er filmet, slik som dette. Da har du en enkel visuell oversikt som forteller deg hvordan du ligger an. Og ligger du litt etter skjema, så får du en påminnelse av planer. Du kan også se det her ved at tidsfristen er markert med rødt. Her kan jeg legge til Chin dersom jeg ønsker at hun skal redigere videoen ferdig, og legge den til publisering på YouTube eller Facebook. Men denne gangen så tar jeg det selv. I siste del av prosessen skal selve blogginnlegget legges inn på websiden. For å markere det flytter jeg bare kortet over. Når alt er sjekket og klart, flytter jeg kortet over på ferdig og bekrefter at alt er ok. Dette var et lite eksempel på hvordan vi bruker Microsoft Planner her hos oss. Og som du kan se så er det ganske enkelt å sette opp selv slik at det passer for ditt bruk. Og det beste av alt er at det følger med i Office 365 abonnementet ditt, så du slipper å kjøpe en annen løsning. Ønsker du mer informasjon om Planner så kan du gå inn her på bloggen vår og lese en bra artikkel og se en god video som Kristin hos oss har laget om Planner. Hey Alex. Please, can you show me some more cool and smart tips about Office 365 and Windows? I have told you 1,000 times, you have to wait till next Friday for more smart tips. Okay then. I'll wait till next week. Have a nice weekend, and don't forget to subscribe to the AGS YouTube channel. See you in another video.